Ja, som de fleste sikkert ser, så har jeg nå fått lånt meg en helt ny Skoda Superb. Dette her er jo den største av de store stasjonsvognene. Superben har jo sett sånn ut i noen år nå, men den er jo grisetøff med denne fronten der. Og karosseriet er jo ganske langt. Vi må gå ganske langt bak for å få hele bilen inn i bildet. Men den ser ganske sporty ut, synes jeg. Men det er klart det koster den litt når bilen skal være så stor da. Så da blir ikke det like fine linjer. Men det har fått det til veldig bra med denne Superben. Akkurat denne bilen her er jo en toppmodell med firehjulsdrift og et utrolig lekkert interiør. Så ja. Vi kan jo ta en titt på bagasjerommet først da. Det er en sånn kickåpning. Den ville ikke funke, så jeg bare trykker av. Bagasjerommet i Superb er jo som kjent utrolig stort. Her sluker jeg bare en og to barnevogner. Det er ikke bare det størrelsen på bagasjerommet som er bra i Skodaen. Her er mye praktisk. Her kan du slå ned bakseta med brytere bakken ifra. Her er strømuttak, her er sånne kroker til å henge alle nett på. Her er til og med lommelykt. Jeg tror det går an å ta av den, så du kan bruke den her som lommelykt. Lyset baki her. Det er finere. Smart opplegg. Her også innfellbart hengefeste. Bare tar jeg denne her. Den er skjult sånn. Det var smart. Tar jeg den. Hopper opp et hengefeste. Klikker det på plass. Sånn. Så bare skyver man det vekk. Genialt. Nei, så bagasjerommet i Superb. Det er noe av det beste du får på markedet, tror jeg. Vi får ta et titt inn i bilen. Nei, som vanlig så tester jeg bilen med bilstoler. Og nå har jeg begge bilstolene mine montert her nå. De har god plass. Jeg sitter og har kjempegod klaring, selv jeg som er nesten 1,90 høy. Så baksetteplassen i denne Superben er jo egentlig noe av det beste du får i stasjonsvogn på markedet. Utrolig god plass. Vi må nesten ta en titt på baksetet uten disse bilstolene. Ja, da er bilstolene vekke. Skal vi ta oss en liten titt inn i her. Her er jo et utrolig flott interiør i denne Superben her. Og dette her er jo som sagt toppmodellen da. Som er sånn Laurent og Clement versjon. Det er jo da det grommeste du får av Superb. Du kan få en enda grommere versjon med større motor eller sånn da. Men noe flottere interiør, det tror jeg ikke er mulig å få. Her er midtarmlene med skiluke. Og koppholdere. Det er kjekt. Her er det som sagt ufattelig med god plass. 1,87 høy. Utrolig god plass bak i baksettet. Det er jo virkelig det du får da, når du kjøper Skoda Superb, og egentlig Octavian også. Fantastisk god plass inni kupéen. Og det er en brei bil, så tre voksne kan sitte ganske komfortabelt i denne bilen her, tror jeg. Men du sliter med å få tre bilstoler baki her da. Det er jo kanskje en akilleshæl for deg som produserer mye unger. Men. Se litt på førerplassen da. Det er jo blitt minimalistisk og lekkert, rett og slett. Det er jo samme som mye av det samme som Volkswagen har da. Med infotainmenten og styring og klimaanlegg og sånne ting. Det velger jo ikke å flytte selve styring og klimaanlegget inn i infotainmenten da. Det er jo litt delte meninger rundt det. Og det er jo veldig enkelt å operere dette her fra Volkswagen. Vi kan jo se. Her har man setevarmer og man... Ja, alle knappene er logisk plassert og enkel å bruke, og ja. Man har tre zoners klima. To zoner foran,
Så har vi en zone bak, og så er det også varme i baksetet. Som vi ser. Her kan vi styre temperaturen flere i baksetet. Det er kjekt. Ja, som jeg nevnte da, infotainmenten er knallbra. Jeg kan vise den litt med Apple CarPlay etterpå. Og denne her har jo nå endelig fått dette her Active Info-displayet, som Volkswagen har hatt en liten stund. Det er jo helt genialt. Du ser jo her, du kan ha GPS'en din midt mellom speedometer og turteller og sånn. Og du kan velge selv hvordan du vil ha det dette der. Du kan sette det opp akkurat sånn som du foretrekker. Mye valgmuligheter på dette. Et multifunksjonsratt, uten for mye knapper og dill. Veldig enkelt og oversiktlig. Der kan du endre på kjørekomputeren. Og så her styrer du da lyd og stereoanlegget. Cruisekontrollen, den er nede på en liten bryter der nå. Og den er veldig, veldig enkel og veldig gjenkjennelig for den som har kjøpt Volkswagen og Skoda tidligere. Ikke så mye nytt der. Nei, så Skoda Superb. Det er blitt en, ikke en bil kun for den som tenker praktisk, men også den som tenker estetisk. En utrolig fin bil, rett og slett. Som har alt en familie trenger. Både plass og gode kjøreegenskaper. Vi skal avslutte med å se litt på infotainmenten og sånn. Ja, infotainmenten da, og det er litt annen teknologi inn i bilen her. Jeg liker å fremheve Apple CarPlay på de bilene som har det. Denne her har jo en brei touchskjerm, så gjør det at du får plass til hele 5 ikon bortover. Det er jo kjekt, for da er det enda mer brukervennlig. Her har du både Google Maps, og du har Spotify, og telefonen, og alt mulig integrert da. Og bilen kan lese opp meldingene til deg, og det er utrolig godt redskap når du kjører. Hva jeg skulle si? Jeg kan vise dere litt det her da. Her kan du velge hvordan den skal se ut. Du kan velge å ha kjøreassistentene synlige. Du kan velge å få opp kjøredata, som hvor mye forbruk du har og sånn. Du kan ha status på bilen, telefoni, hva lyd du hører på, navigasjon. Ja. Neida, så det er alt dette som hvordan du liker å ha det. Det er kjekt. Og ja, midtkonsolen her har jeg ikke snakket noe om. Det er noe DSG-automat, og det DSG det er jo høy kvalitet på, utrolig god komfort. Det er fint at du går an å skjule dette her, telefonen og så. Telefonen får plass inni her, så hvis du har koblet den til på Apple CarPlay, så kan du bare putte den inni her og lukke igjen. Det er fint, det er veldig mange som ikke har dette der. Da blir gjerne denne ledningen liggende i veien og irriterer. Så dette er veldig kjekt. Og praktisk tenkt. Så denne Superben, den jeg virkelig anbefaler å stå klar inne på Nardo Bilservice til prøvekjøring.